velkommen skal dere være alle sammen til programmet Over grensen. Da, mine damer og herrer, skal vi ha folk fra salen som har lyst til å bli hypnotisert ned på gulvet til meg. Elisabeth, Torbjørn og Nancy er blant de frivillige som går ned på studiogulvet. Hvis det er noen som nå har lyst til å gå og skå sette seg, så har dere sjansen til å gjøre det nå. Etter hvert så mister dere den sjansen. Og jeg tror på tankelesing. Ja, altså jeg tror veldig mye på sånne ting som har med astrologier og sånne ting. Så jeg tror jeg på. Nancy skal få møte den legendariske tankeleseren Knut Lystad. Denne gangen tror hun ikke på tankeoverføring, men ved hjelp av Torgrim og noen enkle knips klarer Knut å endre på hennes oppfatning. De fleste av oss er vel skeptiske til mennesker som påstår at de kan lese tanker. Nancy er mer skeptisk enn de fleste. Men hun har bestemt seg for å ta turen til den verdensberømte tankeleseren Knut Lystad. Ved hjelp av meg så får Knut tilgang til den informasjonen han trenger. Våkn opp. Hei. Hei. Hvorfor er du så skeptisk til tankelesning? Nei, det er bare tull. Tror du at Knut Lystad kan lese tankene dine? Aldri i verden. Jo, jeg kan jo skjønne. Hvordan det da? Ja, skal jeg prøve? Ok, nå skal jeg gjette hva søsteren din heter, ok? Hva heter søsteren din? Marion. Du har en søster, og hun heter... Du kan ikke se det der, men du vet jo, ikke sant? Så. Hun heter... Så som du finner ut. Ah, ja, nei, men jeg ser det herfra, det står skrevet hele veien. Mariam heter hun. Er det feil? Stemmer det? Ja. Ok, Har du pratet med henne litt? Nei, nei. Jeg ser deg i krystallkule, og jeg kan føle tankene dine. Så jeg leser jo tankene dine. De går ned via sånn spektralstråler ned i denne kulen her sånn. Og så kan jeg lese dem her sånn. Det er altså ren og slett tankelesen. Så alt får du vite gjennom den her? Alt får jeg vite gjennom det her. Okay. Er det en spøk eller? Hva? Er det en spøk? Nei, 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 nei. Nei, men jeg leser jo tankene dine. Nei, men... Jeg begynner å tro på det, eller? Ok, men, ok, tenk på en ting som jeg ikke... Tenk på en ting som jeg ikke kan vite. Om meg? Ja, om deg. Tenk på en ting jeg ikke kan vite. Ok? Hva tenker du på? Jeg elsker sjokolade. Da er jeg spent, Knut, om du klarer det. Ja, du... Ja? Du elsker sjokolade. Hvem gjør ikke det, da? Ja, ja. Men da... Det var det du tenkte på, ikke sant? Ja, men alle elsker jo sjokolade. Jo, men du sa at nå skulle jeg liksom finne ut hva du tenkte på. Ja, det var jeg det tenkte det, men kanskje du tenkte det du også? Ja, jeg leser dine tanker bare, ja. Så var det. Ok, skal vi prøve en gang til? Er det noen som driver og prater i mobiltelefonen? Nei, det er ikke lov å ha mobiltelefonen her. Kan du stille et spørsmål til Knut som du tror han ikke kan svare på? Ja. Men det må kunne sies på TV. Ja. Ja. Det var det, da. Det er ikke noe, nei. Du tenker på en ting? Ja. Hva tenker du på nå? En stol. Stol? Hvilken farge er det på stolen? Blå. Hvor står stolen den? I stua mi. Okay. Altså, dette er jo så lett. Du er ikke noe tester i hele tatt. Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Det er en blå stol i stua di, ikke sant? Ja, det er det. Ja. Ja, kanskje... Begynner du å bli overbevist nå? Ja. Den siste var vel... Den var litt drød. Den var litt drød, ja. Ja. Jeg begynner å... Bli overbevist, ja. Men da er det vel bare én ting igjen, da. Og det er betalingen. Ja, skulle du mene du skal ha betaling for dette, da? Ja, jeg tar faktisk betalt, så... 1000 kroner er prisen, antar jeg. Ja, 1000 kroner er prisen. Vær så god. Takk, jeg betaler igjen. Ja. Ja, det er vel bare betalingen som står igjen nå, tenker jeg. Det var 1000 kroner, ja, takk. Jeg betaler. Tusen takk. Ja. Ja, det var betalingen da. Det var vel 1000 kroner vi ble enige om, var ikke det? Noen rabatter, da?
Nei, det er ikke noe, det er ikke noe rabatt på dette her. Det koster tusen. Det er liksom jevne tall her. Liker det best. Mm. Ja, ja. Takk skal du ha. Er det noe mer du trenger penger til? Kan vi klare å spise 1000 til, tror du? Ja, det var 1000 kroner, takk. Sånn, ja. Takk skal du ha. Hyggelig at du kunne komme. Og takk for de 1000 kronene. Er du klar over hvor mye du har betalt meg? Nei. Nei, det er vel 5000 kroner. Hvor mye skal du ha? Jeg skal ha 1000. Det var helt, jeg tok et av. Jeg tok så av når jeg gjorde det der og da, men jeg så på den også. Det var det morsomt jeg hørte. Litt for analytisk. Jeg tror ingeniører har ikke noe å gjøre der. Du må ikke begynne å tenke logisk hva som skjer, og så du må bare kunne gå. Så jeg tror faktisk det kan være en årsak at jeg ikke er klart å bli skikkelig utnyttet. Jeg fant vel ut at det var for tung materie. Ja, jeg trodde ikke det gikk an å bli hypnotisert, spesielt meg selv, liksom. Og det var jo en av de grunnene til at jeg gikk fram, det var jo for å bevise at hallo, dette her er bare tull. Og så går hun lyst til å bevise sånn, så det gikk. Takk for deg. Men det var jo lite spørsmål om honorar, var det ikke det? Honorar, ja. Ja. Var det ikke 4000 det nå? Ja. Ja.